Hei, mitt navn Geir Digernes, jobber for Gullmoen og Eng, som blant annet har Sonor, Sabian, Remo, Vic Firth, flere andre ting. For alle dere trommene.no lesere og brukere, håper jeg at dere får en riktig god jul, og mange har pakker med juletre. Hei så lenge! Drar opp den som for lav, ikke sant? Så følger de andre med opp til samme pitchen eller uforandret. Alt dette, det alltid en balanse. Og det du hører etter også, ikke bare pitchen på hver tone, men lengden på hver, altså hvis det får det som å spille på en pauke, ikke sant? For du slår på samme felt som du gjør på en pauke. Jeg slår ikke midt på der, for da får jeg ikke noe lyd. Og jeg må ikke la fingeren stå igjen der, for da får ikke det til å vibrere fritt. Da vet jeg at jeg har noen cirka grei balanse mellom dette her. Det er ganske likt press på over hele veien. Jeg kjenner at jeg har kontakt hele veien også med bærekanten med å presse ut mer av stekken. Jeg kjenner det, hører du knaka litt. Får vi huske tonen? Ba, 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 ba. Det er det som skjer altså. Som når du tar en gitar og stemmer den, og du bender på strengen, altså. Akkurat som man gjør her, helt til på en måte setter seg da. Så vi gjentar det her til det ikke går ned i pitch, når vi legger litt press på det. For hva skjer hvis vi begynner å spille nå uten å ha strekt ut den strekken der? Jo, det går helt ned i pitch, og du vil slå bulker i kinnet, for at du kompenserer med å spille hardere på tromma, for at du ikke får nok tone, ikke sant? Og da får du bulk ødelagt.